glaube nicht. Holy shit, det der går ikke an å ikke våkne til. Oh, what the hell, man? Se den starten. Tenk hvis vi får de siste nå. Profit nesten på første spin. Tenk hvis vi får de to siste nå. Nei, tre siste. Og han. Oh! Se på deg! Oh, please hit de da. Hver gang jeg har hatt superbonus, så har jeg aldri hittet over de. Oh. Jeg har aldri hittet de. Hittet noen flere, liksom. Sykkes. Grønn. Ja! Fy fele. Gi oss Waze. Det er så huge. For det er et spin også. Det er liksom, det er spin. Men det er også flere ways. Come on! Dama! En til. En til. Can we do one more? Ok, treff dama! Holy shit! Look at this one! Look at this one. Holy mama. Love this game.